kjempe med en sport der det meste er lov og som ikke er tillatt å konkurrere i Norge. Vi er så langt unna Ole Einar Bjørndalen som vi kan komme, vil jeg påstå. Velkommen hit, Emil Weber Nick. Ja, meget bra. Med kallenavnet Valhalla. Yes. Sa jeg navnet ditt riktig? Mek. Mek, ja. Ikke sant? Du er da en av ganske få idrettsmenn i Norge som driver med sporten Mixed Martial Art, MMA. Fortell folk hva dette handler om. MMA er en sport satt sammen med mange andre kampsporter. Vi har boksing, bryting og brasiliansk jiu-jitsu som hovedelementer. Mm. Så vi har egentlig lov til å bruke det aller meste. Vi har lov til å gjøre det aller meste. Slå og sparke, ta ned, bryte for bakken. Mm. Men så bruker jeg å si at liksom, det som er reglene er at det ikke er noe skitten triks. Du kan ikke lugge, du kan ikke bite, ikke dra i skjegget. Absolutt ikke. Mm. og du kan ikke slå i bakhodet, og du kan ikke sparke i skrittet. Mm. Så liksom sånne ting som gjør det til en skitten fight, da. Mm. Så for meg så blir det som en gladiator-match, bare uten skittende triks. Ja, men det går for seg. Det går, altså, det går jo an å se på disse kampene på YouTube og andre kanaler. Mm. UFC har jo egen kanal. Og dere slåss jo i et bur. Mm. Bare det i seg selv er jo litt pussy. Hvorfor må det være et bur, egentlig? Det er utgangspunktet fordi at det er sikkerhet for fighterne. For at man da kan faktisk ikke falle ut av det. Nå som man kan bryte og drive hverandre. Altså når man skyter inn på den nedtagningen for å få han i bakken, så er det ofte at man treffer veggen. Da. Mm. Og da fortsetter kampen da oppe med veggen, eller med burveggen. Mm. I stedet for at man faller ut av for eksempel en boksering, da, så hadde man falt ut. Mm. Jeg har vært på stevner der hvor tungvekter har bare flydd ut over dommerne. Ja. Mm. Ja, sant? Der hvor de ikke har hatt det. Så det burde ikke skje. Nei, det burde ikke skje. Men du, Emil, nå er det sånn at 21. mai så skal du slåss mot en beryktet brasilianer. Ja. Og mange, og det kan være ditt store internasjonale gjennombrudd faktisk, for slår du han, så åpnes dørene for deg inn til det liksom gjeveste selskapet, som er UFC. Men veldig mange advarer deg mot å møte denne brasilianeren. Han er jo helt vill. Ja. Det er mange som ikke skjønner hvorfor jeg tar den og sånt, men i mitt hode så er det liksom det eneste riktige valget. Det er liksom ikke min villeste fantasi. Kunne jeg sagt nei til den matchen der. Altså hvis du tenker på hva jeg får for å slå han, og hva jeg får for å tape, hvis jeg klarer å slå han der, så ja, det er alt gjort da. Jo, men liksom, han er jo beryktet for å skade motstanderne sine. Mm. Og hva om noe sånt skulle skje? Hvis det sånn skjer, så skjer det. Jeg kan ikke gå inn i matchen og tenke på at jeg skal bli skadet, eller hva er det verste som kan skje. Ja. Det er ganske masse ille som kan skje hvis du tenker på det aller, aller verste som kan skje i en fight. Da. Mm. Så, og det samme gjelder jo når jeg setter meg i bilen hver morgen. Jeg kan ikke tenke på okay, hva er det verste som kan skje nå. Jo, det er ganske ille det også. Mm. Så jeg kan ikke gå inn med den innstillingen. Jeg må gå inn med den innstillingen og tenke på hva jeg skal gjøre. Og hvis han begynner med det der lårklemmingen han er berømt for? Eller noe annet, noen andre skittende triks, at han ikke slipper når liksom, kampen er over. Mm. Da må du bare bite. Jeg skal prøve å bite. Men du la jo ut på din Facebook-side i går at du skulle hit til God Morgen Norge. Jeg vet ikke om du føler deg sånn kjempehjemme her i God Morgen Norge, men nå er du nå her, og vi er glad for det. Og så sa du at hvis du fikk 1000 likes på den nyheten, så skulle du kaste skjorta. Det må jeg få til. Og du fikk jo 1000 likes. Fikk 1000 likes. Det gikk ganske fort til og med. Veldig fort. Så du har jo en stor menighet. Så nå er det bare å liksom dra av seg den trøya der, så ser vi at denne karen er i toppform. Jeg hadde jo tenkt egentlig også for... Se her, ja. Det er en stund siden du har spist brød, eller? Nei, jeg spiste masse brød. Ja. Men jeg tenkte at jeg skulle gi deg en t-skjorte, da. Oi! Så du skulle få den. Men må jeg kaste min trøye for å få på den? Ja, du kan slippe unna med det i dag. Jeg skal bruke den på sendingen hvis jeg får signatur. Hva vil du ha? Hva skal jeg skrive på den? Kjærlig hilsen fra Valhalla. Ja. Fordi at mens du gjør det, Emil, så kan jeg jo fortelle at du, som vi ser, trener kjempehardt. Er trener. Topp, helt superfitt og klar for match 21. mai. Vi har noen bilder som viser deg. Du har jo aldri vært
utrent, vil jeg si, men det er jo ikke så mange månedene siden du så ut som du gjør til venstre på dette bildet her, i mars. Ja. Litt mindre deffa, men fortsatt en muskuløs ung mann, da. Mm-hmm. Men du, hvor mye trener du, og hvordan lever du for å bli sånn som det her? Jeg trener to ganger om dagen, seks ganger i uka. Og intensiteten er veldig høy. Mm. Så hvis du sammenligner meg med for eksempel Bjørndalen. Ja. Bjørndalen. Han. Så trener jeg veldig mye mindre i antall timer. Men jeg trener veldig mye mer intensivt. På grunn av at matchen min er så mye kortere enn det han går. Ja, nemlig. Varer gjerne bare noen sekunder. Så vi må gjøre alt vi kan, da. Grunnen til at det ser sånn ut der, eller på bildene, ja. Før etter det, at jeg liksom piker formen min veldig til den matchen jeg skal gå. Så akkurat den siste uka inn mot match, nå har det nesten en uke til match, så ser man ganske syk ut, rett og slett. Ja, det og, ser ganske bra ut også, egentlig. men det er mulig, nesten umulig, og så holder det seg sånn til helt i år. Ja. Så derfor går det i perioder, ikke sant, for match til match, og så når man hviler, så må man hvile, og da går det, og spiser man litt mer. Ja. Ja, og sånn går nå dagene. Og sånn går dagene. Men du, veldig kult å ha deg her, Emil, og vi sier masse lykke til og ønsker deg alt vel i Milano 21. mai. Er det noen mulighet for at folk kan se dette noe sted, eller er det klin umulig? Jeg lover, jeg kan ikke si noe akkurat hvor.